Hei, vi skal nå se på hvordan ferdigmodellen regnskapsanalyse til fag økonomistyring fungerer. Vi skal ta en veldig rask gjennomgang med å vise hvordan vi legger inn informasjon og hva vi får ut av modellen av ulike nøkkeltall. Begynner med å se litt på de forskjellige fanene i bunnen her. Så har vi en fane som heter regnskapsdata og nøkkeltall. Det er her vi legger inn informasjon fra regnskapet, og det er her vi får oppgitt ferdige nøkkeltall. Det er en fane med definisjoner av nøkkeltallene. Da står det rett og slett formelen og hva de viser. Til for du har glemt et av nøkkeltallene, kan du gå inn her og lese deg opp igjen på det. I tillegg er det en liten fane for hjelp. Kan du bruke den hvis du trenger litt tips om hvordan du skal legge inn informasjon. Hvordan du skal få ut utdataene, altså nøkkeltallene. Det var en rask introduksjon til modellen. La oss nå prøve den. Vi tar et eksempel fra side 193 i læreboka, økonomistyring for programfag næringslivsøkonomi fra fagbokforlaget. Sånn. Det er en tidligere eksamensoppgave fra 2012, og vi får oppgitt resultatregnskap og balanseregnskap. For i regnskapsanalyse da bruker vi jo alltid årsregnskapene. Vi får oppgitt tall fra 2011 og 2010, og vi skal bruke disse tallene for å kunne vurdere bedriftens lønnsomhet, likviditet og finansiering. Bedriften heter forresten SAPO AS. Vi begynner øverst i modellen med å legge inn årstallet for inneværende år. Det vil si i tilfellet her 2011, for det er alltid det høyeste årstallet i oppgaven. Så la oss legge inn 2011, og da ser vi med en gang her sånn at modellen endrer det til å stå regnskap for 2011 og regnskap for 2010. Bedriften vår heter SAPO AS. Momssatsen er 25%, så den kan bare bli stående sånn. Og navnet på oppgaven er en eksempeloppgave. Så skriver jeg navnet mitt. Sånn. Det er lurt å gjøre på oppgaven deres også, særlig hvis dere skal bruke det til en løsning på en prøve eller en eksamen. Sånn. Og da har vi to kolonner her. En for regnskap 2011 og en for regnskap 2010. Det er bare de hvite boksene eller cellene vi kan fylle ut informasjon i. Og her skal vi rett og slett legge inn informasjon fra resultatregnskapet og fra balanseregnskapet. Og vi begynner øverst med salgsinntekt, og det finner vi igjen da i resultatregnskapet. Og da er det bare å føre inn tallene. Hele veien nedover nå er det bare å føre inn tallene fra resultatregnskapet. Og da må vi bare huske at salgsinntekt og driftsinntekt er det samme. Og så er det gjeld å kjenne igjen de andre begrepene også. Da bare fører vi inn tallene, og jeg tar ikke noen videre kommentarer på det. Da har vi lagt inn alle informasjonen som var å finne i resultatregnskapet for SAPO. Og det som er ekstra fint med modellen her nå, er jo at vi får fram kolonner med endring både i kroner og i prosent. Så allerede nå kan vi jo se at omsetningen har økt med 7.338.000. Samtidig som kostnaden har økt med 7.266.000. En henholdsvis inntektsøkning på 21,4%. Mens kostnadene har økt med 22,2%. Så allerede nå så ser vi at til tross for en stor inntektsøkning, så har bedriften altså økt kostnadene mer enn inntektene. Det er ikke så positivt. Men det kommer vi tilbake til når vi skal se på selve regnskapsanalysen. La oss nå legge inn balansetallene også. Da må jeg bare bla om en side i boka her. Så får vi opp balansen for 2011 og 2010. Og her ser vi at eiendelen er delt opp i sum anleggsmidler og sum omløpsmidler i modellen. Og da bruker vi sumtallene. I tillegg så må vi legge inn varebeholdningen. Det er for at vi skal kunne beregne likviditetsgrad 2. Vi må legge inn kundefordring og leverandørgjeld for at vi skal kunne regne ut gjennomsnittlig kredittid til kundene våre og fra leverandørene. Da er det bare å legge inn informasjonen, og det
gjør vi bare fortløpende uten noen videre kommentarer. Vi tar tallene fra 2011 og legger inn på regnskapsanalysemodellen for 2011 og tallene for 2010 på 2010. Sett i gang. Og da så vi allerede at jeg gjorde en liten feil. Det er viktig å være påpasselig og lese teksten nøye. Sånn, da er alle tallene fra både resultatregnskapet og balanseregnskapet lagt inn. Altså hele årsregnskapet for 2011 og 2010 er lagt inn i modellen. Da ser vi nok en gang på sidene av tallene her at vi ser endringene i både kroner og prosent. Og det er veldig fint når vi skal gå inn og analysere nøkkeltallene for å prøve å finne ut hva som er årsaken til utviklingen og eventuelt hva vi kan gå inn og gjøre bedre. Altså hvilke tiltak vi kan sette i gang. Nå har jo den modellen her en knapperekke på toppen, og nå kan vi trykke på se på nøkkeltall, og så får vi fram ferdig utregnet nøkkeltall som vi kan bruke i analysen. Her har vi delt opp både i nøkkeltall for lønnsomhet, likviditet og soliditet, altså finansiering. Og her er det en rekke nøkkeltall som vi kan bruke i analysearbeidet videre. Men det var sånn modellen fungerer. Du kan nå prøve selv. Legge enten inn tallene fra eksempeloppgaven i boka, eller begynne rett på første oppgave som anbefales for bruk med ferdigmodellen. Så kan du også se en egen liten filmsnutt om hvordan du kan bruke denne informasjonen og ta den inn i Word for å analysere det. Takk for nå.